Som et av verdens største teknologiselskaper, så er det én ting vi brenner for. Og det er å bidra til å løse verdens største problem, nemlig klimautfordringene. Og klimautfordringene er jo i bunn og grunn et energiproblem. Det er det vi jobber med, energieffektivisering, det å bruke energi på en smart måte. Teknologi driver jo det grønne skiftet, og algoritmer er jo grunnplanken til å drive med energieffektivisering. Vi liker å kalle de grønne algoritmer. For å lykkes med innovasjon så er mangfold ekstremt viktig. Vi har lykkes i Schneider med å øke kvinneandelen fra 14 til 30%, men vi har en ambisjon om å nå 40%. Vi har oppnådd mye, men vi har også store ambisjoner fremover, og det er grunnen til at vi er en av finalistene i ODA Awards 2020. Det å bidra til noe som er så meningsfylt som å løse klimautfordringene er utrolig motiverende.